Yes, I like to use my mobile phone because then I can call everybody when I want. I like to play games and call my friends and talk to them and take pictures and stuff. The pupils have their phone on their own responsibility. They can only use it if they have an agreement with the teacher. And if that agreement is broken, thereby they use it without they're allowed to, you have to take it. And they can get it after the end of the school. They're looking for like music phones, a good camera, and with a high gigabyte in the phone, so you can listen to maybe 2,000 music songs or take maybe 5,000 pictures. Kanskje ikke vil dusje etterpå. Ok, kanskje ikke får dusje, men i hvert fall, Liv Marien skrev en veldig brent dagbok under krigen. Pass. Hva heter han? Det er jo. Ja. Og Rigide, hva må hun gjøre hvis... Jeg bruker mobilen til å ringe mamma og si fra når jeg er hjemme, og sånn at henne ikke blir bekymret. Og så pleier jeg å ringe venner når jeg skal leke med dem. Hei! Hei! Bra. Hva har du hørt for meg i dag? Ikke noe spesielt. Jeg kan nå Chris hvor han er, og er han ute og leker med venner, han kan gå hvor han vil. Så kan jeg nå han til enhver tid fra jobben, og det er en trygghet for meg. Og jeg kan egentlig ikke skjønne hvorfor ikke andre foreldre i verden bruker... mobilen som er metode og et verktøy for å nå barna sine og vite hvor de er.